Hei, og velkommen til 9. episode av Hanterings julekalender. Når vi i Hantering har hatt det litt røff helg, så er det ingenting som slår å sitte i Hantering morgenkåpa og ta seg en kopp kaffe. Sånn! Ja, ja! Nå som vi klar til å starte denne fantastiske uka, så kan vi jo egentlig bare ta ut en nellik. Så nå det bare 15 dager igjen til jul.